Velkommen til det, Kristina Johnsen fra Vesterålen. Du fikk i 2022 prosjektmidler til et kreativt Europaprosjekt som heter Yderst. Yderst Europa, kanskje. Og gjennom da samarbeidet så hadde du gjort det veldig mange erfaringer. Så i dag så tenkte vi skulle snakke litt grann om du kunne dele litt av de erfaringene, og til hjelp for de som skal søke om kreativt Europa prosjektmidler, eller som vurderer om de skal søke. Men aller først, fortell litt grann om det prosjektet som du fikk støtte til i 2022. Ja, takk, det er trivelig å være her digitalt. Vi søkte i 2022 på et prosjekt som skulle egentlig dokumentere kysten av Europa, og finne litt fellesnevnere i kultur og næringsliv og samfunn for øvrig i kystsamfunn, og nærmere bestemt små kystsamfunn i både Norge og Belgia og Frankrike. Så det var i helt korte trekk det vi søkte om. Interessant, og dere jo bare sånn underveis, dere jo ikke enda ferdig, men dere har allerede fått veldig mye oppmerksomhet, så det spennende å følge dere allerede. Men denne ordningen, den favner jo bredt. Den går over hele kunst- og kulturfeltet. Kan man søke om hva som helst, bare det kunst eller kultur? Ja, så lenge det er relevant for det europeiske samfunnet. Det bør jo være, det ordningen vi søkte på var jo kreativt Europa, som er interdisciplinært. Du kan mikse forskjellige kunstarter, eller til og med vi har ganske mye media i vårt prosjekt. Og så må det være, du må ha et mål om å tilføre noe til det europeiske samfunnet. Du skal finne ut noe nytt, eller du skal hjelpe å besvare et problem i Europa, om du vil. Så det er litt unorsk egentlig, at man starter faktisk med et problem. Hva det vi kan hjelpes til med i Europa? Så det er i korte trekk det. Så man skal liksom løse et problem i fellesskap med andre land. Og så merket jeg meg at du sa at det var krav om noe nytt, altså en slags form for innovasjon da. Det er klart, du må, og ja, innovasjon er jo et litt sånn ullent begrep egentlig. Hva betyr det? I denne sammenhengen så er det jo at du kan jo kombinere disipliner på en uvanlig måte, eller du kan jo finne opp kruttet, selvfølgelig, men det kan være rett og slett, det kan være innovativt å kombinere nye land og områder. Ideen kan være innovativ, at det rett og slett ingen som har gjort akkurat det samme før. Men som for oss er det jo innovativt at vi kobler Nord-Norge på Sentral-Europa. Bare det i seg selv er innovativt, for det finnes veldig få sånne koblinger imellom Arktis og Sentral-Europa. Så det var en del av innovasjonen vår. Så lenge man kan argumentere for det, at dette har ikke vært gjort i noe utstrakt grad før, så kan du si at dette er nytt. Det er det vi har å bidra med til storsamfunnet. Det høres bra ut. Kan du si noe om søknadsprosessen? Ja, den er jo makeløs. Søknadsprosessen er veldig mye enklere nå enn det var før, og det var det som avgjorde at vi skulle hoppe i det, var at det finnes ikke økonomisk revidering, altså det er ikke noe budsjettkontroll fra EU. Du må heller vise til at du har organisasjoner, du har en plan for hvordan du skal følge opp de tingene selv. Så det er veldig mye mindre formaliteter, mye mindre byråkrati enn det har vært tidligere. Det er ganske forløsende egentlig. Så selve søknadsprosessen der kan du si det der du skal legge inn alle klutene, der skal du både, du må forklare hva du skal gjøre, hvorfor du skal gjøre det, hvem du skal gjøre det for, og du blir rett og slett kjørt gjennom et slags system som gjør at den ideen eller det prosjektet du kanskje har tenkt deg ut i utgangspunktet, det blir egentlig løftet ganske mange hakk, for at
du må definere det, og du må meisle det ut. Så det er en grundig prosess der du må begrunne hva du skal gjøre, og egentlig planlegge i detalj hvordan du skal gjøre det. Så den dagen du får et ja, så sitter du der med en ferdig prosjektdesign som du kan sette rett ut i livet, egentlig. Så det er ikke bare en søknadsprosess, det er også en detaljert prosjektplan du lager. Og det er egentlig ganske... Det er en bra ting å ha når du treffer bakken og på andre siden, og du har fått valideringer. Men hvordan kom du dit? Når du sier at man må ha en prosjektplan og så videre. Det er vel ikke for alle sammen bare å sette seg ned og skrive en EU-søknad og planlegge aktiviteter og prosjektplan. Hva skjedde egentlig i selve søknadsprosessen mens du var underveis og før du fikk trykt på send-knappen? Det første var jo at man koblet seg på Kulturrådet, for der sitter jo 2 personer nesten fulltid, skal jeg si, og venter på et godt prosjekt, og sitter og venter på å hjelpe deg til å få det til. Så det var en veldig positiv overraskelse å oppdage at her sitter folk klar og bare venter på ideen din og prosjektet ditt. Og da får man veldig god veiledning og hjelp fra dag 1 egentlig, så det er veldig viktig å ta kontakt med Kulturrådet først. Så kan de hjelpe deg å tilpasse og kna til prosjektet ditt og guide deg videre på alle de kriteriene som da skal fylles opp. Ja. Og nå heter vi jo da Kulturdirektoratet. Sorry, ja. Ja. Men gammel vane. Gammel vane, ja. Kulturrådet var jo navnet da du søkte. Ja. Da er vi kanskje litt inne på det her med å være støttemottaker. Da å få den fantastiske beskjeden om at du har fått 2 eller 10 millioner kroner. Og hva skjer så? Blir det litt sånn hurra og hjelp? Vi har fått støtte, hva nå liksom? Det er jo helt akkurat sånn hurra og hjelp. For nå må du faktisk gjøre det du har suttet i lang tid og bare hatt fullt av via, så plutselig så får du et startskudd som sier, ja, dette må du gjøre. Men det første som skjer er jo da at man på en måte leveres fra Kulturdirektoratet over til EU, og der sitter også folk som hjelper deg med alt fra A til Å. Så man har hele tiden mennesker hele veien som følger deg opp, og som man kan spørre, for det er jo 1000 spørsmål, og du vet hva vi sier, ingen spørsmål er dum, det er bare å spørre, og du får hjelp og svar. Så det har egentlig vi er ganske prisgitt egentlig den gode hjelp, og alle de tålmodige folkene som sitter og veileder og gir hjelp. Så det har vært en overraskelse for meg at det er såpass bra apparat rundt det her systemet. Det vet jo vi i kulturnæringen at søknader er liksom noe du bare må pusle med på egen hånd og få gjort en sen kveld. Men her er det rett og slett et veldig bra apparat rundt. Det må jo ha vært lærerikt da, for det, å både gå gjennom søknadsprosessen og det å få hjelp i EU, vil jeg tro. Men det kan vi kan jo ta opp den tråden litt etter hvert. Jeg er litt opptatt av det, vi har jo snakket sammen før en del ganger, så jeg vet jo at allerede før du kom i gang med prosjektet, altså etter tilsagn om støtte, så møtte du på en del spesielle utfordringer i prosjektet. Kan du fortelle litt om de utfordringene som du møtte på nesten før du var i gang med selve prosjektet? Jo, partnerne er jo nøkkel til å kunne søke. Så det er om å gjøre å finne motiverte partnere. Vi opplevde jo dessverre at når vi fikk prosjektet validert og ble godkjent, så hadde vi dratt med oss en partner som egentlig var litt motvillig og ikke hadde de store motivasjon eller kapasitet egentlig til å levere inn i prosjektet det som skulle leveres. Så da måtte vi rett og slett bytte partner da, midt i oppstarten egentlig. Jeg vet ikke om det var det du tenkte på. Ja, det var det jeg tenkte på, for du har jo snakket om både, men du sa også noe om at
valideringen, altså den der perioden når EU kontrollerer både økonomien og alt som ligger i prosjektet, så gikk det trått med den ene partneren der. Så dere så nesten at at samarbeidet kanskje ikke vil bli så bra. Det var i hvert fall noen signal allerede i valideringsperioden at det kunne oppstå problem. Man må bare være obs på at hvis det partnere som trege med å svare, og de har ikke det engasjementet, eller man må liksom ro båten litt for dem, da skal du være obs på at sannsynligvis så kommer det til å være sånn i løpet av hele prosjektet, og det ikke det man trenger. Du trenger partnere som engasjert, de må være på, og som like motivert som deg til å lage noe i lag. Ellers så står du der og tvinger med deg noen parter som egentlig skal være med og dra lasset da. Så man må se etter sånne tegn også, og så egentlig være veldig innforstått i forkant med hva det faktisk man med på. Litt forventningsavklaring er kjempeviktig. Ja, vi ser det jo faktisk ofte som veiledere til prosjekt, at partnerskap kan være litt noen utfordringer også under planleggingen, at man kan ha tendens til å sitte litt lenge og vente på de partnerne. Men med alle partnere på plass da, hva tenker du om selve samarbeidet? Hvordan organiserer det for å få det til å fungere så optimalt som mulig da, i den prosjektperioden? Det veldig viktig at alle med å skjønne hva prosjektet handler om. Altså at partnerne har eierskap til prosjektet. De ikke bare noen tjenesteytere, de med på å utvikle noe. Det et kreativt samarbeid som du må egentlig tenke mer at det skal være en liten familie, så der alle liksom og bidrar på likt nivå. Og det ikke alltid det blir like godt forstått av alle. Så da, som prosjektleder så må du prøve å forenkle ting hele tiden, for at EU-systemet kan være ganske komplekst. Man lærer det veldig godt når man jobber med søknaden, og man kjenner det godt. For det som regel bare prosjektlederen som har tid og mulighet og kapasitet til å opparbeide den forståelsen da. Så litt av vår jobb å forenkle det hele tiden. Du trenger ikke overleste dem med info, fortell dem nøyaktig hva. Se at vi skal ha den rapporten 1. mars. Ikke gi dem hele lepsa, for det at vær veldig flink til å fiske ut akkurat hovedpoenget da, og forenkle hele veien for partnerne. Da det også lettere for partnerne å være responsiv. Så må man være bevisst på kulturforskjellene som finnes. Det veldig forskjellig arbeidskultur i forskjellige land. Og vi har brukt ganske lang tid på for å det kan være lett å møte europeiske partnere på deres banehalvdel. Vi jo veldig bevisst på at vi et norsk prosjekt, vi skal heller lære de norske måtene å gjøre det på, for at de har ikke kommet gratis. De godene og den kulturen vi har, den har vi jobbet hardt for over tid, og vi må verne litt om de verdiene, som at vi får å hente ungene 4:00 i barnehagen, for da stenger barnehagen. I mange andre land der stenger barnehagen 7. Så de må vente seg på at vi har noen andre grenser i Norge. Og så må man finne en felles vei gjennom de hindrene. Ja, for det går vel andre veien også, at de har noe å lære oss i sitt arbeidsliv. Ja, absolutt. De har jo mye mer kniven på strupen, kan jeg si. De har ikke det sikkerhetsnettet som vi har i Norge, og i den kreative næringen så det veldig masse ildsjel og veldig mange dedikerte folk, veldig profesjonelle og flinke folk, så det utrolig mye å lære begge veiene egentlig. Men som vi allerede har snakket om, og som du har nevnt, det her med at et prosjekt det går tross alt over 4 år, og det kan skje ting med partnere også, som kanskje partnerskap som går godt allerede i starten da, men som kanskje i løpet av en lang periode går over i en annen type fase.
at det ikke fungerer så godt lenger, eller at mye kan jo skje, det kan være direktørskifter, det kan være styrer som byttes ut, og forskjellige økonomiske situasjoner som oppstår. Ja. Så hva skal man gjøre da hvis at sånne ting oppstår? Ja, det glemte jeg å si først, men det veldig viktig. Egentlig så burde man rigge seg så at man har en partner ekstra, altså du har en flere enn minstekravet. Så på liten skala prosjekt, der trenger man jo ha 3, så hvis du da har 4 partnere med, så har du gardert deg mot eventualiteter som kan skje, for livet skjer jo, og verden skjer, så det kan alltid være noe force majeure, eller andre ting som skjer med partnere, så det veldig bra å ha en ekstra. Og hvis det oppstår noe, de her avstandene man har mellom oss, gjør det ekstra viktig at man må kommunisere veldig godt. Og når det oppstår problemer, ta de med en gang, og være løsningsorientert. Alltid tenk løsninger, og at man diskuterer i lag hvordan kan man løse det. Og hvis det uløselig, så tar du kontakt med prosjektoffiseren som du får fra EU, og så sier de hvordan man kan løse det. Og siste utvei jo at partneren må gå ut av prosjektet, men det finnes jo alltid en løsning uansett. Og særlig hvis du har en ekstra partner. Det gjør det litt enklere, ikke sant? Ja. Ja, som veileder i veldig mange gode prosjekt, så opplever vi at den største utfordringen å få tak i partnere, både få tak i partnere, men ikke minst få tak i partnere som har en tendens til å komme og gå i søknadsperioden. Man sitter og venter på man får ikke avklaringer tidsnok, og så til slutt, når det nærmer seg søknadsfristen, så har man det ikke med seg, og da får man ikke søkt. Har du noen råd til hvordan man skal gå fram for å finne partnere, og ikke minst til å beholde de? Det å beholde de har vi jo allerede snakket litt om, men ikke minst, hvordan skal man finne partnere? Hvordan starter vi for å finne gode partnere? Det som artig med prosjekt, at de så attraktive at folk vil være med på de. Så noe av det første man kan gjøre, man kan tillate seg å ta kontakt med prosjekter eller organisasjoner som man ser opp til, eller som man har følt over tid. Ta kontakt med de og foreslå et samarbeid. Du kan selvfølgelig opprette nye kontakter. Det lurt å bruke de kontaktene du har, nettverket. Og det aller beste jo selvfølgelig å samarbeide med noen man kjenner og stoler på. For det å bli kjent og tune seg inn på hverandre, det også en slags jobb som man ikke nødvendigvis har tid til i søknadsfasen. Så det jo alt ting tar tid. I EU-systemet tar det ekstra lang tid. Så partnere kommer alltid til å være treg. Det bare sånn det for at de fleste organisasjonene har nok å gjøre, og de har sin daglige drift. Ofte kommer et prosjekt i tillegg, men de kan albue ut en lomme, ikke sant, i fremtiden for å jobbe med prosjektet. Men man må vite at ting tar tid, og ikke forvente at partnerne skal være veldig responsive. Men hvis de så trege at du aldri får svar, så må du bare bevege deg videre enn å sitte og håpe, eller å sitte og skylde på partnerne, for det bare sånn det fungerer. Ting tar tid. Ja da, og alle har sine krav om forankring i sine organisasjoner, og det tar tid overalt. Det skal gjennom styrer, og det skal formaliseres. Ofte spørs jo størrelsen på organisasjonen, men ofte så må de trenger tid for å forankre det i organisasjonen. Ja. Men det er gode råd å ta med seg, og det jo partnersøk og hjelp å få underveis for de som ikke har. Men det beste som du sier, at man kanskje kontakter det nettverket man har tilgang på, og de man kjenner godt. Men nå har vi snakket om veldig mye utfordringer, og om, så da mitt neste spørsmål: hvorfor skal man i det hele tatt utsette seg selv for det her, som består av så mange, gjennom det fokuset som vi har hatt i denne samtalen, så høres det ut som det bare har vært et problem. Men hvorfor skal man utsette seg for det? Oi, ja, det altså,
Man må ikke la seg avskrekke og tenke at det for massivt, for det er sånn en luksus å ha de ordningene her. Det så bra, og på så mange nivå, så du kan se at det alt man jobber for å få til i kulturnæringen i Norge. Dette systemet en slags du får gasset opp prosjektet ditt, du får tilført nye perspektiver, ny kunnskap, nytt samarbeid, nye kreative ideer. Altså du oppnår på en måte alt som man strekker seg etter i kulturnæringen. Og det veldig utviklende, spennende. Selvfølgelig det vanskelig, men det jo helt fantastisk. Og du får være med å prege kulturen i Europa. Og du får et nytt publikum. Du får være en del av et verdenssamfunn. Og det jo, for vi sitter jo her oppe på berget i Norge og holder på med våres, men vi har veldig mye å bidra med utad. Det artig å oppdage det, og det så deilig å kjenne at man en del av en større sammenheng. For også i kulturnæring så det vanlig, altså vi sitter og kjemper på, vi sitter ofte på hvert våres nes og holder på med våre ting, så det vi trenger jo å koble oss på hverandre. Det jo dette vi trenger. Så ja, det ingen grunn til å la være å søke. Du sa jo at man må ofte ut for å se verdien av sitt eget. Altså at det kanskje blir litt større når man tar det ut. Ja. Det man kan bidra med, ja. Og så det vel kanskje også litt penger i ordningen. Det blir til litt penger i ordningen. Det som flott, alle som jobber med kultur vet jo dette, at du må ha finansiering. Og da setter vi oss og søker vi på litt her og litt der, ikke sant? Det som jeg kaller for en sånn lappeteppe-modell at du søker litt her og der, kanskje får du halvparten av det du har søkt på her, altså så sitter du igjen med en stor sånn kabal. Men ta heller og søk på en stor fisk, skulle jeg si. Med Kreativt Europa så leverer du en stor søknad som kan dekke 80% av prosjektet ditt, hvis du søker på et småskala-prosjekt med 3 partnere. Med middelskala så kan du søke på 1 million euro og du må ha 5 partnere. Altså, og det kan dekke 70% av totalbudsjettet. Så der har du egentlig, det en stor jobb, men du sparer deg for alle her tida du faktisk tar med de små søknadene. Så jeg anbefaler heller å sikte høyt og bruke de ordningene der, for det har løsnet litt nå etter at de gjorde ordningen litt lettere, uten denne revisjonen etterpå, men det en stor pengesekk som bare venter på, og særlig prosjekter fra Norge. De bare venter på, altså de kaster penger etter deg, hvis du klarer å sjekke alle boksene, så det for deg. Ja, man må ha en prosjektidé, og det må være, som vi har snakket om, litt innovativt og noe nytt, selvfølgelig. Ja. Og så må det ikke minst ha den europeiske merverdien som vi ofte snakker om, da, at det må være relevant, ikke bare for et nasjonalt eller regionalt, men man må løfte opp da på et europeisk og internasjonalt nivå. Jeg vet jo da at i dette tilfellet så har du ikke bare fått oppmerksomhet og mye honnør for prosjektet du i gang med, men det har kommet til ting i ettertid også. Kan du si litt om det som har skjedd etter, som dere ikke har regnet med da, i prosjektperiode, eller når dere søkt, som bare har kommet til av... Ja. Det skaper jo, altså aktivitet avler jo alltid aktivitet, så det blir jo de her synergieffektene, det skjer ting, folk hører om det, plutselig så blir du invitert med inn på nye samarbeid, du kan, vi har i flere tilfeller blitt hyret inn til oppdrag, så du får på en måte en merverdi som du ikke kunne regne med først, du må nesten bare vise at du finnes, og så kommer det veldig mange muligheter til deg. Så det har åpnet veldig mange dører, og ikke minst internasjonalt. Så Ytterst Europe har jo på en måte bare satt i gang en snøball, eller
slags flodbølge da, som bare fyker av gårde, og så det har satt mange ting i sving, både for meg, altså både personlig og profesjonelt på mange nivåer. Så det det kommer til å oppstå nye muligheter fordi at man tort å tenke stort og tort å jobbe europeisk. Det har vært det har vært vilt og artig, rett og slett. Ja, så du har jo fortalt meg at dere faktisk nå har 10-årsplaner fremover for internasjonale prosjekt. Så Ja. det er jo lov å tenke stort, og det gir nye muligheter. Men en av grunnene til at vi gjerne vil ha denne samtalen med det, som jeg jo kanskje må opplyse om, kjenner godt igjennom veiledningene som vi har da i 2022, før du søkte ganske mange veiledningsmøter fram til søknaden ble levert. Så en av grunnene til at jeg vil snakke med deg nå da, om det her, det er jo da at du som en kunstner og som en person med et enkeltpersonsforetak ikke er kvalifisert til å søke kreativt Europaprosjektmidler. Ordningen er til for virksomheter, altså de som er organisert på en annen måte. Enkeltpersonsforetak gjelder ikke. Men så var du så heldig at du har en sterk organisasjon i ryggen som ansetter det som prosjektleder til din egen prosjektidé. Og dermed så fikk du en kvalifisert organisasjon i ryggen som kunne søke på vegne av ditt prosjekt. Kan du fortelle litt om denne modellen? For det her er faktisk en problemstilling som er aktuell for veldig mange. Særlig i Norge og Nord-Norge har vi jo vi bor veldig spredt, men vi er så heldige i Vesterålen i hvert fall at vi har et organ som heter Regionrådet, der du har samlet politiske krefter fra 5 kommuner i regionen som har et organ, og under der så har de et samarbeid om kultur der du kan gi bredere tilbud til barn og unge, og de tar ansvar for og de ser hele regionen under ett, og det er veldig samlende. Det er noe av det beste vi har fått til her i området, og de var jo Kultursamarbeid var jo de som tipset oss og sa dere burde søke på Kreativt Europa, og samtidig tilbydde seg å fasilitere søknaden, som det heter. For meg som enkeltpersonforetak hadde ikke fått du må ha en kjempesolid organisasjon, og du må vise til en god drift de siste 3 årene. Dette er for at EU skal helgardere seg for at de ikke hiver pengene i et svart hull, ikke sant? Det må være velfungerende organisasjoner som søker. Så de tilbød seg at de kunne stå som søker, og at jeg kunne jobbe som prosjektleder da med det prosjekt i deres organisasjon. For i forbindelse med Bodø 2024, Europeisk kulturhovedstad, så lanserte de noe som de kaller for ILAG-modellen, som rett og slett var det og de røyka ut, vil jeg si, alt som rørte seg på kulturfronten i Vesterålen, og var veldig flink til å koble alle på hverandre for å stimulere til at folk brukte støtteapparatene som var, altså profesjonalisere alt i underskogen av kulturliv som foregår, og jobba veldig aktivt for å hente ut det som var av kreative krefter og løfte og skal finansiering. Så det er en veldig fin modell som flere regioner burde teste ut, og det er bare å ta kontakt med Kultursamarbeid i Vesterålen. Så jeg vet at tankegangen der er litt sånn sharing is caring, for dette har vi testet og funnet ut det funker veldig bra, og det er veldig bra hvis flere regioner kan zoome ut og se både aktører og områder under ett. Vi vet for eksempel i Lofoten har de ikke noe lignende, der sitter de veldig i hver sin kommune og ror alene, men i lagmodellen der er det litt sånn, da ser man alt under ett. Du har ikke de kommunegrensene, der kan du liksom samarbeide med naboen, og det er en tankegang som vi har godt av i Norge egentlig.
vi Ja, man har kommunegrenser, men man liksom samarbeider over de grensene i Vesterålen. Det høres helt fantastisk ut, og det høres i hvert fall ut som at flere regioner og fylker skulle ha sett litt grann på denne modellen, for den hjalp i hvert fall det sånn at du kunne levere en godt kvalifisert søknad og få støtte, og du drog i land et par millioner. Så da vil jeg bare si tusen takk for praten, og vi holder nok kontakten, og så vil jeg ønske deg lykke til videre i prosjektet, og med de prosjektene som du måtte komme opp med i de neste 10 årene i din 10-årige plan. Vi får se. Tusen takk, det var veldig hyggelig å prate med deg som alltid. Så vil jeg bare si til slutt at jeg vil takke deg for støtta som blir gitt i hele søknadsprosessen, utviklingen av prosjektet, for det hadde ikke blitt noe av uten deg, Kristin. Så det må du tåle å høre. Jeg gjorde en kjempegod jobb, og fikk altså den kompetansehevingen og det løftet som ble gitt der, det kan ikke beskrives egentlig, så det vil jeg anbefale flere dere som ser på, ta kontakt med Kristin, og kommer til å hjelpe dere og få gode ting til å skje. Takk skal du ha for gode ord. Vi synes jo at noe av det mest spennende som det gjelder både for Per, som den andre veilederen og meg, det veldig spennende å møte prosjektene og være fødselshjelpere, om vi skal kalle det på den måten. Men som gode foreldre da, om man skal se det på den måten, så det jo veldig godt å se at de som kommer etter, de som får støtte, de blir flyvedyktige, de blir klar til å gå i gang. Så det der med den 10-årsplanen din jo et veldig godt bevis på at når man først kommer over en terskel, så kan man også på mange vis klare seg selv veldig godt videre. Så det veldig interessant å ha fulgt det i hele denne prosessen, så lykke til videre.